Hvorfor skåret Rosenborg på sjansene, Jon? Rosenborg har spilt for få Europacup-kamper, for å si det sånn da. Har de vært vant til å spille Europacup? Så hadde kanskje utdelingsprosenten vært høyere og sånn. Det har noe med det å gjøre. Det er jo ingen tvil om det at sånn som det i Norge foreløpig, og i Rosenborg som Norges beste og største klubb, ikke sant? Så det for dårlig betalt. I forhold til det du får i utlandet, sant ja? Det går ikke an å sammenligne. Det regner med at alle her som har en jobb, ikke sant? Hvis de blir tilbudt samme jobben og får 500 000 ekstra, så... Ser de antagelig ja, takk da. Og da reiser selvfølgelig den gjøre han. Det kan en risikere at den gjør det med uke, hvis den, som en sier, får bli tilbudt en jobb, som en da tjener 1 million mer på i løpet av en toårskontrakt, ikke sant? Det ville han Erling Næss ha gjort, og det ville du, Birger, ha gjort også. Da hadde du sluttet på Fjellset den gangen.